Jeg lurer på kan utviklingen bli på Hadeland og Gjøvik-region og i Vellers og Lillehammer og Gudbrandsdalen? Er det slik at det blir utvikling her, eller kommer folk til å flytte hit, eller kommer folk til å flytte fra oss? Det kan jeg si noe om. Også i Oppland fylkeskommune også har bedt Telemarksforskning om å se på noen scenarier for hvordan Opplandssamfunnet ser ut i 2030. Og det, Knut, er det du som vet mer om. Du er forskeren til oss. Da tar vi først og spoler fram til 2030. I scenariet Attraktive medvind går det bra både med Norge og Oppland. Norge har høy økonomisk vekst. Næringslivet omstiller seg fra oljeøkonomi til grønn økonomi og bioøkonomi. Folketallet stiger over hele landet fordi det blir flere arbeidsplasser, økt innvandring og fruktbarheten stiger. I Oppland griper man mulighetene. Regionene samarbeider, skaper attraktivitet for næringsliv, får næringslivet til å omstille seg. Det skapes attraktive bosteder som folk vil flytte til. Folketallet øker over hele fylket, fra Hadeland til Gudbrandsdalen. Men det er også en mulighet at det går mye dårligere både i Norge og Oppland. I dette scenariet så har Norge lav økonomisk vekst. Vi greier ikke omstilling fra oljeøkonomi. På grunn av at det blir lav arbeidsplassvekst, så synker innvandringen. Folketallet stiger ikke så mye lenger, og fruktbarheten synker. Hvis da Oppland i tillegg ikke griper mulighetene, og ikke skaper noe ekstra, hverken som bostedsattraktivitet eller som næringsattraktivitet, regionene greier ikke samarbeidet. Vi ser på hverandre som motstandere. Det blir ingen utvikling for innovasjon. Så blir utviklingen i Oppland enda dårligere enn i landet. Det betyr synkende folketall over store deler av fylket, og særlig i de regionene som ligger lengst fra Oslo, og synkende barnetall, og mange skoler må legges ned. Og Oppland har blitt taperfylket, og ingen, selv ikke Arthur Buchardt, tør å investere her. Men Knut, så ille trenger det vel ikke å gå, eller? Nei, det trenger ikke gå så ille. Hvis dere starter nå i Oppland og tar grep, skaper attraktivitet for næringsliv, skaper attraktive bosteder som folk vil flytte til, skaper god infrastruktur og godt utdanningssystem, så kan dere greie faktisk å bli det fylket som greier å skape vekst, selv om Norges økonomi hangler. Og da må vi ta grep i dag. Og nå har fylkestinget vedtatt regionale planer for verdiskaping, for kompetanse og for samferdsel. Nå starter jobben. Nå må samarbeide om å utvikle attraktive regioner i Oppland med flere innbyggere og bærekraftige arbeidsplasser. Nå tar oss grep for framtiden.